Hei folkens, dette er min første video fordi jeg skal bli YouTuber, og det blir ganske gøy. Jeg har en data her, og så har jeg funnet ut at på mandag så blir det Hilde. Men hvis du skal søke på en YouTube-kanal, så må du søke på Bård Eiton. Fordi det er en familie min som heter det. Men skriv i kommentarfeltet hva vi kan kalle denne YouTube-kanalen for. Så kan vi gjøre noe med det. Ja, jeg har en data. Jeg har spill. Vi skal kose oss veldig. Kim, han kommer sikkert til å være her. Dere vet ikke hvem han er, tror jeg. Sikkert noen fra klassen min ser det. Men vi skal kose oss. Ha det. Kommenter hva YouTube-kanalen skal hete. Husk det.